Hallo sammen og velkommen til en helt ny video der i byggelaget deres. I går så rate jeg det, men i dag så skal jeg bygge nye lag. Og det er jo en stund siden jeg har gjort det, så hvis dere har lag dere vil at jeg skal bygge, så er det bare å skrive under i kommentarfeltet budsjett, eventuelt hva spillere dere tenker å ha inn i laget da. Så jeg ser at her blir også en ny episode av julekalenderen. Vi har kommet til luke nummer 7, og det betyr nye spiller. Men for gårsdagens episode så hadde vi da luke nummer 6. Der ga jeg da et hint ut i videoen om at spilleren har noe med de 3 av 5 største ligaene i verden da. Det kunne selvfølgelig vært mange, men hvis du tok tallet 6, så står vi igjen med spillere som Thiago, det var veldig mange som kommenterte han. Ellers så var det Pogba, jeg hadde på med en Dortmund-drakt, så det var mange som kommenterte Delaney, men han har ikke spilt i 3 av de største ligaene, det er bare Bundesliga han har spilt i, som da er en av de store. Og så hadde vi selvfølgelig Patrick Vieira, men det var en som tippet riktig for dagens luke, og det var da tyske Sami Khedira. Han har spilt for Juventus, og der har han drakt nummer 6. Han hadde det nummeret da han spilte i Spania og Real Madrid, og selvfølgelig da for det tyske landslaget. Så neste år så blir det faktisk 6 år siden han kom til Juventus. Men hvis vi går litt tilbake i tid, så debuterte han faktisk i Bundesliga først for Stuttgart. Og det var da i 2006. Og Stuttgart gjorde veldig bra den sesongen. De vant faktisk ligaen med bare 6 tap. Men så gikk da Khedira til Real Madrid og i debutsesongen som da var 2011-12. Da vant da Real Madrid alle kampene bortsett fra 6, 4 uavgjort og 2 tap. Så ble det en del år i Real Madrid, og til slutt så endte han opp med 6 mål. Og så var han da også med i 2014, da Tyskland tok VM-trofé, og det er da 6 år siden. Så jeg, som sagt, det var eneste på riktig, i morgen så kommer det nye muligheter. Tips jeg har, det kommer da senere i videoen, så bare følg med. Ellers så tenker vi sette i gang med laget jeg skal bygge, men først abonner på kanalen, gjerne legg en like. Gjennomsnitt, altså vi fikk litt mindre enn 500 likes fra forrige episode, så det betyr, altså hvis vi fortsetter med det, så kan det være at, ja, at vi ikke kommer over 500 likes gjennomsnitt, og det betyr da ikke 12.000 FIFA points. Så yes, nå er det inn på footbin, vi skal snart se på laget, men som dere ser, altså prisene de fortsetter å holde seg lave. Nå er det selvfølgelig mandag, neste mandag så kan prisen være enda lavere. Ja, som jeg har sagt tidligere i videoen, altså, det ser ikke veldig bra ut for markedet, og priserne de kommer til å egentlig bare være ganske lave frem mot Team of the Year da. Så nå er det best å kjøpe laget. Det er vanskelig å si, bare kjøp når dere er fornøyd med prisen, og husk at hver uke så er det lurest å kjøpe på enten søndag eller mandag da. Så Footmess kommer da snart. Det kan komme en del SBC'er som har, ja, påvirkning på enkelte spillere. Men hvis dere absolutt trenger et lag, så vil jeg anbefale å vente til mandagen etter Footmessen startet da. Sånn det ser ut nå, altså det kan fort endres. Så vi kan da starte med å bygge Mathias et lag, har da Noye Ramos Carvajal. Han skrev ikke noen pris, men jeg regner med at siden du har disse her, så ligger det på kanskje 300-400k på resten av laget. Så det tenker vi en gang, altså vi har jo Hyperlink der, ville kanskje fått inn, ja, muligens en Alaba. Ganske så grei på spillet, altså ikke den absolutt beste på spillet. Vi har også Davis, han er solid. Dembélé må jeg egentlig kanskje med. Vi har da en del coins å gå på, det er ikke de dyre spillene som jeg har puttet inn i laget så langt, så jeg tenker kanskje vi kan prøve oss på en Rashford, kombinere han med Paul Pogba. Altså dere ser disse to spillene, de går igjen i alle lag egentlig, nesten alle i hvert fall. Ja, til 4-5-1, det pleier å funke veldig bra, sånn her type lag i hvert fall. Dembélé kan jo stå der. Så får vi De Jong her. Kanskje vi kan prøve oss på en Hazard. Ikke så veldig mange gode muligheter på høyre kanten. Du har jo selvfølgelig Rodrigo. Det objektivkortet ser veldig bra ut, så ja, vi har da litt muligheter. Så begynner vi nærmest en 400k, så spilleren kan ikke være alt for dyr. Ja, Benzema passer ikke veldig bra til metan egentlig, så Griezmann er kanskje beste. 33k, ikke så alt for dyr. Det eneste minuset mann, det er 3-star Rigfooten, ellers så er det et nydelig kort. Så bruker han på cam, det funker egentlig. Så der tenker vi har det første laget, ser veldig bra ut nå. Så det er Christian, han har da 1,4 mil å jobbe med. Tenker kanskje vi kan ta den opp til 1,5 eller 1,6. 6 hvis det, ja, vi må ha tilpassninger, men uansett, det jeg egentlig vil starte med, jeg vet ikke helt om vi skal kjøre full metalag, eller om vi faktisk skal prøve å få inn en del med forrester skill moves, eller bra weak foot, eller, ja, bare noe morsomme kort da. Jeg kan kanskje kjøre en liten blanding, men en jeg tenker skal være ganske klar i laget. Kanté, når du har 1,5 mil, så er det ganske viktig å ha han i laget. Kan egentlig fortsette med bare Meta, så Varane og Mendy. Så tenker vi kan kjøre litt Premier League her. Hongminson eller Rashford, eller kanskje begge. Nei, jeg tror kanskje vi kan kjøre begge. Mané er selvfølgelig også et alternativ. Må linkes begge de, men vi kan da ha det sånn her. Så må vi kanskje endre formasjon. Det spørs om vi skal ha Pogba i laget. Da blir jo, ja, egentlig laget veldig, veldig standard da. Men vi kan da mikse opp litt. Høyre vinga, altså vi har ikke, som sagt, veldig mange gode, men
Hvis du ser på engelske, så har vi jo en Jadon Sancho her. Forhåpentligvis så kan dette Rekordbreaker-kortet skyte da, i motsetning til det normalkortet. Jeg har ikke testet han, men vi satser på at han funker, så kan vi linke han med Zakaria, eller Zakaria, eller hvordan det uttales, i Road to the Final. Da må vi også linke med Mbabu, så nå ser det egentlig veldig bra ut. Dette her kortet er jo egentlig ganske billig og greit, og så gir den en ganske fin link. Og da avslutter vi hele med Thibaut Courtois, så der har vi laget. En blanding av bare meta og spesialkort, så det ser bra ut. Videre så har vi da Mathias sitt lag, har en del gode spillere, sånn som en sånn. Har da fått Dalglish i Icon SBC-en. 1,5 mil, jeg har litt lyst til å få en Neymar, siden det meste av laget er fullført, og da har vi 1,5 mil å jobbe med, så Neymar Kanté tror jeg kommer til å være veldig bra her, og så sier jeg selv her at vi må ha en Varane, så det er jo andre muligheter på stopper, men som sagt, Varane, Mendy, hyperlinken der er veldig bra. Tenker vi fortsette her med Semedo, Solid og Nick Pope i mål selvfølgelig. Så nå har vi ca. 150k igjen, så tenker kanskje best det her å kjøre på med André. Ikke så veldig mange andre muligheter egentlig. Kortet er greit. Ikke det beste, men fortsatt, det er greit. Videre så har vi da Philips sitt lag, har da en Road to the Final Sanchez og Kondé. Så den største utfordringen er å få link på Sanchez. Vi har selvfølgelig Bamba her. Ah, det Player of the Month-kortet, det koster alt for mye. Jeg skjønner ikke hvorfor det ikke koster mer enn sånn maks 100k. Men ja, vi har da Podens, kan da brukes han, eller en Jota som gir en weak link. Men André tenker egentlig beste, for at han gir en ganske grei fransk link til Kondé også. Så resten av laget kanskje vi kjører på med en liten hybrid. Vi har da 100k igjen. Ja, tenker kanskje Liga her, en ganske så billig link i Dembélé og Griezmann. Passer greit med det franske der, så ja, vi har ikke så veldig mye coins å jobbe med egentlig. Vi har 50k igjen, så Sant Maxima og Martial. Selvfølgelig, det er jo ikke ideelt, men som sagt, 300k. Altså, vi har ikke så alt for mye da. Og da kan vi avslutte hele med en Wan-Bissaka på høyre bekken, så ja, det ser greit ut nå for 300k i hvert fall. Så neste, vi har da bare Packhold-spillere her i Neymar, Cruyff, Varane, Klostermann. Så tenk egentlig vi kan starte med å flytte Cruyff der. Vi har da 400k, så vi kan ikke bruke så all for dyre spillere. Jeg tenker egentlig kanskje Depay her for å få en ganske så grei stronglink med Cruyff der. Så jeg håper du har gjort det med Kiel, ellers så kan du bruke normale kortet, men jeg setter inn han for nå i hvert fall. Fordi da kan vi fortsette med en franske, så jeg tror kanskje vi har råd til en Pogba. Vi må selvfølgelig ha en brasilianer her. Kan bruke Allan og Lucas, men jeg tror kanskje vi kjører en Paulinho faktisk. Kan funke veldig bra in-game. Statsa er nydelig, så da kan vi avslutte hele laget med Lucas her. Så dette her, det laget, det ser egentlig brukbart ut. Så neste har da Pelé pluss 1,1 mil. Jeg tenker kanskje vi kan prøve oss på to lag. Først et som er 100% meta. Bare sånn der vi bruker Rashford, vi bruker Kanté, Mendy, Varane. Så kommer det helt klart til å bli mange av de samme spillere. Disse her er irriterende å møte i Weekly League, og det er en grunn for det også. Ja, vi har ikke så alt for mye coins å fullføre laget med siden det er 1,1 mil. Men så ser det egentlig ganske greit ut nå da. Men hva om vi bare sletter alle disse spillere? Og bygge et helt nytt lag der vi prøver å bruke minst mulig av dem. Vi kan da offensivt her kjøre på med en Sant Maxima. Inform selvfølgelig, 300k, veldig god spiller. Vi kan da fortsette med Wilfred Zaha. 160k, også Fabius Skrimus, dessverre bare 3-0 weak foot. Bare spesialkort kanskje, får vi til det egentlig. Sancho på høyre kanten, Kondé, vi sier at vi har gjort den også. Ellers er det bare å bruke en Lenglet eller Varane, det er egentlig opp til det. Kondé kommer til å få et veldig bra kort med oppgraderingen. Nei, nå ser jeg å bli litt kjipt med formasjonene her, så ja, Pfizer Skiller, Premier League, fransk, Pogba. Hvordan skal vi gjøre det da? Altså 4-5-1, tror ikke det funker for at Zakaria må i midten her. Er det noen andre her da? 4-2-4 kanskje? Jeg har brukt den for å løse kjemi på noen lag tidligere, så vi kan gjøre sånn her, flytte Zakaria der, over. Ja, der har vi det. Vi har alle spillere nå, 1,3 mil. Ja, må egentlig bare frigjøre litt med LVD her, så har du innenfor 1,1. Så må vi ha en keeper som linker med Kondé. Ja, det blir jo i så fall han da, men da må vi jo... Ja, vi bare bruker Lenglet her og Ter Stegen, så nå ser det egentlig veldig bra ut. Så 2 mil med Cristiano, Salah, Mendy, Varane. Vil egentlig få linket med Cuadrado, så sitter han perfekt. Ja, vi kan ikke ha Mané der, for at jeg har lyst til å få en Neymar. Og så må vi ha en link her da. Får vi en Renato Sanchez? Det er spørsmålet. Vi må endre formasjon.
Hvis vi gjør sånn til tredje variasjon, da ser det egentlig veldig bra ut, så må vi ha en André her. Ja, 85k, greit. Ikke den beste på spillet, men funker fortsatt. Nå har vi da faktisk råd til Icon, og jeg tror det er eneste muligheten her også, for at det er ikke de beste stopperne i Serie A akkurat. Så beste Icon for 500k stopper, jeg tror kanskje det må være Vidic. Det er også mulig å bruke Cannavaro. Ja, sånn som Ferdinand tror jeg blir litt for dyr. Cannavaro er mulig å bruke. Jeg vet ikke hvordan komaen er. Babykortet er i hvert fall helt elendig. Jeg vil bare sette inn Vidic. Han ser bra ut og ny på spillet, så har ikke testet han, men ja, jeg regner med at han funker i hvert fall. Så vi har da ny tomme i lag. Gomez, Neymar, Pope og Dembélé og Lucas som jeg tror blir benka. Og skal kjøre full meta igjen da. Ja, nå har vi jo hatt noen lag der det bare er meta, og noen lag der det er meta, men det er litt andre spillere også. Så nå kjører vi på med bare meta igjen. Vi har Pogba, vi har Kanté. Gjett hvem som er her da, Rashford. Nå kommer vi litt over 2 mil. Ja, vi må bruke Martial da. Må nok inn med en supersub der in-game, men ja, vi avslutter hele med Semedo. Så dette her, det er definisjonen på meta. Så yes, vi har noe nytt lag med nesten de samme spillerne. Forskjellen er at vi har 200k. I stedet for 2 mil, så da må vi tilpasse litt i hvert fall. Hadde vært ganske så bra med Valverde og De Jong, men Neymar må jo linke han da. Og problemet, det er å få links når du har 200k i budsjett. Ja, vi kjører i hvert fall på med Dembélé her, gir en solid link. Kan være at vi må kjøre på med han i en annen posisjon. Sånn kan det være en dyre spiller i laget. Han kan jo linkes med Sissoko, så kjører vi på med han her da. Neymar må jo selvfølgelig linkes. Vi har da 100k igjen. André blir litt dyr, tar hele budsjettet. Skal kjøre videre på en Premier League til Minio og Veinaldum. Da har du selvfølgelig litt å gå på. Og nå ser kjemien helt elendig ut, så vi må prøve å fikse han da. Ja, Neymar blir jo ikke i kjemi nå da. Jeg tenker det beste egentlig gjør sånn. Sissoko der. Og Veinaldum på topp. Du har da 50k å gå på, så det er mulig å oppgradere litt. Neste er egentlig Pogba for Sissoko. Men ja, det kunne vært løst på en annen måte. Kunne ha kjørt La Liga med De Jong og Valverde. Men ja, det ser egentlig ganske greit ut da. Og før jeg glemmer det, så må vi nesten ta tipset for kalenderen. Og det tipset jeg har i dag, det er at spilleren spilte for, ja, noen år siden da. Som andre ord, så har han lagt opp. Vi kan se på siste lag. Rashford, Werner, Gomez, Walker, Mendy. Og 600k i tillegg. Tenker vi må isolere Werner, så vi beholder han bare der. Kanté er jo dobbelt så dyr som Pogba, så Pogba Sissoko, bra kombinasjon. Ja, vi må nesten ha bare han her. Vi kjører selvfølgelig på med Nick Pope. Eller kanskje Lloris. Ja, Lloris. Jeg har spilt mot den en del i siste, så da har han vært god. Kanskje han er god når man kjører spillet med han, men det er absolutt ikke sikkert. Så vi har litt coins igjen her, og kanskje blir man ned. Ja, 250k, ja, hvorfor ikke? Podens, kanskje. Ja, mye blir for dyrt da. Ja, bare har man ned det for nå i hvert fall, så får du finne ut hvem du kjøper. Så hvis det var alle dager for dagens video, håper dere likte episoden. I morgen så kommer det en ny luke, men husk å tipse spiller for luke nummer 7. Gjerne abonner på kanalen, legg en like. Ellers så håper jeg at vi snakkes i morgen. Ha det bra.